Hei, velkommen til mitt drivhus og hage. I dag skal jeg snakke litt om vinterdyrking. Jeg begynte å dyrke noen vekster om vinteren ut i drivhuset cirka 3 år siden. Tidligere jeg hadde ikke drivhus som stormsikkert, og de andre drivhusene, det var nesten umulig å holde dem åpent gjennom vinteren. Men siden jeg har den drivhuset som stormsikkert, så begynte jeg å dyrke mer og mer hvert vinter. Å dyrke noe i vinteren, det er ikke så vanskelig, men det er helt annerledes enn om sommeren. Fordi solen det er mer lavt, dagene er korte, og temperaturen det er mer og mer kjøligere. Heldigvis vi har ikke så mye frost her på Vestlandet, men til og med at det er frost, det er ikke umulig å dreve fram noen vekster midt om vinteren. I tillegg jeg liker å ha noe som vokser i drivhuset om vinteren, for det er kjempekoselig når hele livet det er stoppet liksom, og det er mørkt og kaldt, og så kommer jeg inn i drivhuset og kjenner jeg litt den svake vårsola som varmer opp drivhuset, og jeg ser at jeg har noe som vokser. Hva kan du dyrke om vinteren? Det er jo først og fremst det er salat. Hvis du velger den rett sorte salat, så den du kan jo dyrke med god suksess. Du må velge en slags bladsalat, enten du kan velge plukksalat, noen som danner kun blader og ikke hoder. Alle asiatiske grønnsakene, akkurat som kålvekstene, de er veldig vinterharde. Det er veldig stor utvalg av disse frøene i frøbutikkene, så du kan velge akkurat som du liker, og det kommer i forskjellige farger. Og alle disse salatene, asiatiske salater, gir en litt ekstra til en saladbål. I et kaldt drivhus og kun i en pallerkan, man kan dyrke så mye at ble forsynet med fersk salat hver uke, og i tillegg har tilgang til noen salatblader til røyklaks eller burger, for eksempel. I tillegg til salat, du kan jo prøve å dyrke vinterportulak, eller du kan så spinat. Den spinat som jeg vil så sent når det vil spire, men de vil ikke vokse til februar. I februar de vil begynne å vokse, og får jeg en veldig tidlig avling av god spinat. I tillegg til bladsalat, du kan prøve deg med vintersalat eller feldsalat. Det er jo egnet for å dyrkes om vinteren. Det er en mindre salat som danner ikke hode, men de kan vokse nok store, at du kan ha tilgang til fresk salat gjennom vinteren. Dyrker du i en pallerkan eller i en plantekasse inne i drivhuset, eller dyrker du i, for eksempel i en potte, så det er viktig at du må fylle pallerkarmen helt opp til kanten. Disse vekstene som vi planter her, hvis vi planter alt for dypt, de får ikke nok lys for å performe fotosyntesisen, den som plantene trenger. I tillegg vasker jeg vinduene også innenfor og utenfor. Fordi å vaske vinduene, det begrenser litt soppsykdommer og renser litt drivhuset. Og det slapper litt mer lys inn i gjennom vinteren. Den andre ting som jeg pleier å gjøre når jeg dyrker om vinteren, at den som jeg henget opp for å holde sola ute, når jeg skal fjerne og vaske vinduene på taket, slik at sola kan komme inn igjen i drivhuset. Så det blir litt lysere nå. Jeg vasker ikke hele drivhuset. Jeg tar litt og litt hver gang når jeg har sjans. Så jeg har fremdeles fissalis og litt auberginer bak meg. Så vasker jeg resten av vinduene når jeg plukker opp noen vekster. Her hadde jeg agurker, og jeg høstet den siste agurkene i går. Jeg renset jorden fra røtter og blader og alt som henger der oppe i jord. Jeg har lagt en veldig tynt gjødsel på den gamle jord, og så jeg fulgte den
plantekasse med en sekk fresk jord. Slik at jeg fått opp jorden til kanten, og så disse små salatene kan kose seg med litt fresk jord. Jeg har allerede plantet her frisalis, som en asiatisk bladgrønnsaker, eller de kalles også mustardsalat. Her har jeg rødvildsalat her, og jeg har litt endivesalat, og jeg har litt krispsalat, to stykker som jeg plantet ut her. Og så denne er tats choy, det er en annen type asiatisk bladgrønnsak. Og så har jeg en del salat som er Australian gelée. Den jeg liker, den type salat, fordi den er store blader, og jeg hadde den sorte i fjor også, og de bare vokset og vokset og dannet blad etter blad, så det var en god sorte for meg. Disse små plantene, jeg sådde dem i begynnelsen av september. Når jeg plukket dem opp, så de hadde allerede noen gode røtter, og de får nå litt fresk jord, og de er klare bare for å vokse. Jeg planter ikke så tett. Det er grunnen til at jeg planter ikke så tett disse vekstene. Det er på grunn av at det er veldig mye fuktighet. Og når det er kaldt og fuktighet om vinteren, så disse plantene blir mer utsatt for å råtne eller for soppsykdommer. Med vanning. Når jeg vil plante dem ut, og så vanner jeg dem forsiktig en gang. Og så etterpå jeg vanner veldig sjelden og veldig lite, slik at jeg holder jorden mest tørt og ikke alt for fuktig. Fordi salaten det er jo veldig utsatt til å råtne. Selvfølgelig om vinteren, disse salatene må høstes blad og blad, helst en blad fra hver plante. Men hvis det blir veldig, veldig kaldt, vi får jo noen minusgrader i februar, mars vanligvis kommer noen minusgrader. Da dekker jeg med litt fiberduk, og det fungerte jo kjempebra i tidligere år. Fra midt i mars, når dagene blir litt lengre og sola blir litt sterkere, så har jeg allerede masse fine og sunne salater. Her på Vestlandet, når det er frosten, det er ikke så vanlig, er helt mulig å dyrke salat ute i et beskyttet sted hele vinteren. For å ha tilgang til noen fresk salatblader til frosten kommer. Eller gjennom vinteren. Du trenger ikke fancy drivhus eller noe spesielt. Du trenger bare en stor krukke og fem salatfrø. Skal vise deg. Her har jeg en stor krukke, og jeg sådde direkte noen salatfrø i slutten av august. Så det er alt som man trenger for å ha noen fresk salatblader til middagen. Masse lykke til dere med dyrking. Tusen takk at du så på denne videoen, og ses i neste video. Ha det bra!